Takk, president. Regjeringen har allerede fjernet tilskuddet for trygghetsboliger for eldre, og i forslag til statsbudsjett for 2023 så foreslår regjeringen å fjerne både tilskuddsordningen for tilrettelegging av heis og sette investeringstilskuddet for heldøgns omsorgsplasser i institusjon og omsorgsboliger på vent. Alle disse ordningene er viktige for å ta hensyn til at det blir flere eldre i årene fremover. Så mitt spørsmål, president, er om statsråden mener at disse kuttene er politikk som setter kommunene i bedre eller dårligere stand til å gi eldre en trygg og god alderdommen? Regjeringen er i gang med en reform som skal gjøre det trygt å bo lenger hjem. I arbeidet så ser vi på hvordan vi best mulig understøtter utviklingen av bedre botilbud, blant annet gjennom et eget eldreboligprogram, hvor vi vurderer innretningen av trygghetsboliger. Det er behov for å utvikle boligløsninger som gjør at eldre opplever trygghet i eget hjem, sosial kontakt og det å kunne være en del av sitt nærmiljø. Det er også viktig at hjemmetjenesten arbeider forebyggende og bidrar til forutsigbarhet og trygghet i eldres hverdag. Samtidig så er det vesentlig at de som har behov, får heldøgns pleie og omsorg. Det er en hovedregel at kommunenes frie inntekter avgjør hvor mye de både evner å investere og drive tjenestene sine for. Investeringstilskuddet til heldøgns omsorgsplasser har vi hatt i 12 år, og det har kommet på toppen av dette. I regjeringens forslag til statsbudsjett så foreslår vi ikke å avvikle investeringstilskuddet, men i likhet med flere andre statlige investeringsprosjekter så har vi ikke funnet rom for å prioritere midler til nye tilskudd eller å opprette nye i 2023. Jeg vil påpeke at budsjettforslaget ikke har noen innvirkning på utbetaling av tilskudd til de kommunene som allerede har fått innvilget tilsagn om tilskudd. Jeg har forståelse for at forslaget er vanskelig for kommuner som ikke vil kunne komme i posisjon til tilskudd i 2023. Til sammenligning så må også sykehusene omstille seg og vurdere om de må utsette nye investeringer til bygg og vedlikehold. Hovedmålet med regjeringens budsjettforslag er å bidra til å få kontroll på den kraftige prisveksten, skape trygghet rundt folks økonomi og arbeidsplasser og utjevne sosiale og geografiske forskjeller. Derfor så har vi lagt fram et budsjett med tøffe prioriteringer. Vi har blant annet prioritert å ta tak i fastlegekrisen. En godt fungerende allmennlegetjeneste det er en viktig forutsetning for at eldre skal få forsvarlig og tilstrekkelig medisinsk oppfølging i kommunene. Den styrker vi med 690 millioner kroner og en helårseffekt på en knapp milliard, president. Ja, takk, vi har alle fått med oss at staten står i en vanskelig økonomisk situasjon, og at regjeringen har økt skattene med 53 milliarder på grunn av det. Men staten må jo også ta inn over seg at det er ikke bare staten som har det vanskelig, det er det også flere som har. Og det er litt så merkelig, president, at i en tid som er uforutsigbar, så gjør regjeringen altså et skritt i feil retning og skaper mer uforutsigbarhet for mennesker som trenger heldøgns omsorg, og kommunene som er ansvarlige for å gi det tilbudet. Og jeg ser også i VG at SV som regjeringens viktigste budsjettpartner mener at regjeringen må snu i denne saken. Og i budsjettforslaget, og som også statsråden var inne på, så sier han det at investeringstilskuddet skal kun kuttes midlertidig. Og da lurer jeg på, president, når regjeringen vil gjeninnføre investeringstilskuddet, og om kommuner som for eksempel Nordreisa, Tromsø og Kinn, som planlegger flere heldøgns omsorgsplasser, kan stole på at regjeringen ikke fjerner investeringstilskuddet igjen i løpet av den inneværende perioden. Statsråd Kjerkol. Jeg vet ikke helt hvilken økonomisk virkelighet representanten Svardal Bøe befinner seg i. Jeg ønsker at vi skal stå her til neste år når statsbudsjettet for 2024 legges fram, med en langt mer oversiktlig økonomisk situasjon i verden. Det har vi ingen garanti for. Så det å spekulere i hvilke prioriteringer man legger til grunn for 2024-budsjettet, det deltar jeg ikke i. Nå er det sånn at vi har prioritert
prioritert et stramt budsjett med klare prioriteringer av fastlegeordninger, av psykisk helse, og vi har også søkt å sikre sykehusene gjennom en situasjon hvor de må oppleve galopperende prisstigning og kostnadsøkning. Kommunene er styrket med 2,6 milliarder. Det er den totale økonomien til en kommune som også avgjør hvor mye de kan evne å investere, selv med et statlig tilskudd til heldøgns pleie- og omsorgsplasser. Bø? Takk, president. Jeg spurte statsråden om hun kunne svare på om kommunene kunne stole på regjeringen. Det kunne hun ikke svare på. Det er jo interessant å registrere. Men i VG på søndag så kunne vi lese om Håkon på 16 år som er psykisk utviklingshemmet. Foreldrene hans, Morten og Camilla, har en drøm om at han skal få en egen bolig når han blir eldre. Og foreldrene har gått sammen med 6 andre familier i Drammen om å bygge et borettslag for barna sine med personalbase og fellesareal. Og det er kommunen som skal gjennomføre byggeprosjektet, sånn at de får momsfritak og investeringstilskudd fra staten. Dette er familier som opplever mange kamper i hverdagen. Nå opplever de nok en kamp i hendene når regjeringen setter investeringstilskuddet i spill og risikerer at mennesker med utviklingshemming ikke får sin egen bolig. Og jeg lurer på om statsråden synes at disse historiene gir et inntrykk på statsråden, og hva statsråden tenker om at regjeringen gir disse familiene nok en kamp med å gjøre det vanskeligere for mennesker med utviklingshemming å realisere drømmen om sin egen bolig. Statsråd Kjerkol? Mennesker med utviklingshemming skal leve fullverdige og likeverdige liv og ha mulighet til å bli mest mulig selvstendig. Det å kunne eie sin egen bolig, det er et klart uttrykk for å kunne leve et selvstendig liv. Denne regjeringen kommer til også å legge fram en egen stortingsmelding for mennesker med utviklingshemming. Grunnen til at vi har lagt fram et stramt budsjett hvor vi velger å kutte på dette investeringstilskuddet, det er jo for å unngå at økonomien opphetes ytterligere med den konsekvensen det gir for alle som driver og planlegger å skulle investere i egen bolig. Alle husholdningene, alle brukerne til kommunene. Det er også bakgrunnen for at vi styrker kommunenes frie ramme med 2,6 milliarder kroner for å gjøre kommunene bedre i stand til å ivareta hele sitt ansvarsområde for sine innbyggere.